går vi til denne samtalen. Dette seminaret bærer Eva Fidjestøl sitt navn. Og det for å ære et menneske som ikke hviler på lørbærene om årene er mange. Hun er smart, hun er vakker, hun er stilig, hun er kunnskapsrik. Og vi har fått Edvin Edvardsen, som til daglig er seniorrådgiver på IFE, til å gjennomføre en samtale med Eva. Vær så god, Edvin og Eva. Først så kan jeg jo starte kanskje med å introdusere meg selv veldig kjapt. Edvin Edvardsen heter jeg. Jeg jobber på IFE. Jeg har jo vært en tur innom... Jeg begynte egentlig min nukleære karriere i NND. Og så har jeg jobbet på strålevernet hos DSA. Og nå jobber jeg da også på IFE. Og jeg jobber i hovedsak med internasjonal atomsikkerhet i Ukraina. Men dette er jo dagen din da. Eva, gratulerer med dagen. Jo, jeg får si takk. Burde jeg først og fremst si. Vi snakket jo litt sammen kort som forberedelse på dette her. Og da sa du at du synes jo ikke at dette seminaret egentlig burde handle om deg. At det som det var kanskje ikke helt din greie da, å være i rampelyset her. Og, men så sa du jo også at men det får jeg nesten bare tåle hvis det betyr at jeg får et talerør. Og et mikrofonstativ, tror jeg var liksom uttrykket du brukte. Så må man jo, som du sa, da må man, når man får den muligheten, så må man jo benytte seg av den. Og det synes jeg jo, det sier jo veldig mye om deg da, og den kvinnen som vi feirer i dag, og det synes jeg vi skal ha en liten applaus for, faktisk. Og du har jo hatt litt av et liv. Det har vært et langt liv. Du er jo kjernefysiker, du har vært lektor og høyskolelektor. Du har jo vært aktiv i Nei til atomvåpen, Internasjonal kvinneliga for fred og frihet. Det internasjonale styret for barn av Tjernobyl og Minsk. Du har hatt lengre utenlandsopphold i både Tyskland og Frankrike og England. Og deltatt på en rekke internasjonale forum, gjerne gjennom lensen kvinner og miljø. Når du ser tilbake på livet ditt, har du noen, det er kanskje et veldig stort spørsmål, men når du ser tilbake på livet ditt, har du noen tanker om hvordan det har, om hvordan den reisen har vært? Ja, det startet jo egentlig med den boka til Rachel Carson, Den tause våren. Den kom ut i 1962 i hele verden. Og det ble en oppvekning for hele min generasjon. Og det førte til en ny giv innenfor naturvern. Før hadde det kanskje vært mer som klassisk naturvern. Nå ble det kamp mot forurensning, kjemisk og atomforurensning. Men så hadde jo jeg, som mange andre, en periode med barn og familie og jobb og sånn, så jeg var ikke aktiv med det første da. Nei. Men kan du ikke fortelle litt om deg selv også da? Om bakgrunnen din? Ja, bakgrunnen. Jeg vokste opp i en liten bygd på Vestlandet, Bygstad heter den, 2 mil fra Førde, som nå er blitt by. Og det var jo under krigen. Faren min døde når jeg var 9 år. Og når jeg var 12 år, så var det den største luftkampen over Norge under hele krigen. Den var rett over hustaket der jeg bodde. Det var over 40 fly som kjempet. Det datt ned 14 fly, og mange som døde, ja. Men det var en engangshendelse. Ellers var det fredelige år under krigen også. Tror du det har formet litt av synet ditt? Jeg tror det med krig, altså. For jeg tenker på de som nå, barna som nå opplever krig daglig, skjønner ikke at de blir menneske igjen. For vi hadde noen timer en dag, og det har jo merket oss for livet. Ikke sant? Ja. Du har jo hatt noen litt lengre utenlandsopphold også. Ja, altså, jeg hadde jo tenkt egentlig å bli lektor i Afrika. Det var veldig mye snakk om det akkurat da når jeg studerte, og flere av mine studiekamerater gjorde jo det. Men så ble jeg gift med en skaldeforsker, gammel norsk og Edda Dikt. Men det er faktisk et internasjonalt fag, så han var ute i oppdrag i mange land. I Moskva var han også og holdt forelesninger. Og jeg hadde da opphold med han og familien, lengre opphold, både i Tyskland, Frankrike og England. Og da var jo jeg fri, så da kunne jeg bruke tida på naturvern og bli kjent med naturvernorganisasjoner.
Og dere har lyst til å si litt om Tyskland. Der var vi altså 82-83, og da ble jeg kjent med Økoinstitutt Freiburg. Det var opprettet i 77 etter en voldsom kampanje mot atomkraft. De skulle bygge et atomkraftverk i vinmarkene ved Rhinen, Kaiserstuhl-området. Og det ble veldige protester. Og da ble det et slags sånn ute folkeuniversitet mens de satt der og protesterte. Og ut av det så kom Økoinstitutt Freiburg. Og det er da en rådgivende organisasjon med forskning og veiledning og oppdrag for en bærekraftig utvikling. Mm. Og Freiburg, dette er jo en stund før den, hva skal jeg si, det ble politisk medvind, eller motvind kanskje, for kjernekraft i Tyskland. Ja. Så de var vel kanskje litt forut sin tid. De har vært veldig sterke i alle år, men de har virkelig kjempet. Mm. Og først nå, vet vi, har de vedtatt å slutte med atomkraft. Og det stammer fra dette Økoinstituttet, for de hadde et program den gangen som de kalte Energivende. Vekk ifra olje og kål og atomkraft. Alt det skulle vekk, over på sol, vind og enøk på alle planer. Og det jobbet de med å påvirke politikerne, og det gikk langsomt. Men i 2000 ble det vedtatt at nå skulle de satse på energivende. Så gikk det enda 11 år, Fukushima. Og da var det Merkel som sa, nei, nå skal vi virkelig ta fatt i dette. De hadde begynt, altså, men da bestemmer vi dato for å stenge alle reaktorene. Og så er det mange her i Norge som har sagt, å, Merkel, hun ble bare så redd, og så gjorde hun noe dumt, hun synder seg å stenge alle reaktorene. Nei, dette, hun var jo fysiker også, hun visste hva hun gjorde. Og dette hadde de tenkt på altså, i mange, mange, mange år. Det er sant. Men siden vi litt er inne på tema, kan ikke du fortelle litt om dine standpunkt også, på en måte utgangspunktet til at vi er alle sammen her i dag? Fordi altså, debatten herjer jo i Norge i dag litt, spesielt rundt dette med kjernekraft. Og hva tenker du om det, at det på en måte plutselig er litt i vinden her nå? Nei, altså jeg er jo mot kjernekraft sånn helt prinsipielt, altså uansett. Og jeg kan jo vise til våre formødre i Kvinneligaen i 1955, når Eisenhower foreslo Atoms for Peace i et møte i Genève i 55. Da var 4 fra Kvinneligaen internasjonalt der og snakket imot. Det var den første NGO-en som var med på møter i FN. Og de hadde talerett, men selvsagt ikke stemmerett. Men de foreslo da sol som energiform i fremtiden. Og atomkraft, det er for risikabelt. Det makter ikke mennesker å holde på med. Og så har jeg i Hviterussland, og det håper jeg får snakke litt om etterpå, møtt en professor i fysikk, som sier akkurat det samme, at atomkraft, det takler ikke mennesker. Men jeg kan fortelle om han etterpå. Mm. Du deltar jo i referansegruppa til NND, organisasjonen som jobber med å rydde opp etter den nukleære virksomheten i Norge. Og hva tror du vi i Norge kan lære? Altså, hva er det viktig å tenke på når vi skal rydde opp etter atomanlegg, som vi kanskje ikke er så flinke til i dag, eller som vi kanskje er godt i gang med? Har du noen refleksjoner rundt lærdom som vi må ta med oss? Nei, det er jo det at det må gjøres så grundig og så skikkelig og sikkert som mulig ut fra den kunnskapen vi har i dag. Og uten at den bruker unødig med penger da. Men en må jo først og fremst tenke på at det skal være sikkert for ettertida. Har du noen erfaringer fra reisene dine og den slags type ting? Har du sett noe eller opplevd noe som du tenker at vi må prøve å unngå her i Norge? Altså når du tenker på avfallsbehandling? Avfallsbehandling, ja. Nei, jeg har ikke sett, men jeg har lest om Frankrike, og de har jo store problemer nå. Mm.
Og der har de altså bygd et stort rom under en landsby der det bor 100 mennesker. Og andre som har ansvar for det radioaktive avfallet i Frankrike, de gjorde en avtale med landsbyen om at de skulle få lov å legge et laboratorium 500 meter under landsbyen. Det fikk de lov til. Og landsbyen fikk penger til å pusse opp hovedgata og kirka, og fikk en golfbane og var veldig fornøyd. Så viste det seg at her er det de skal legge over 90 000 kubikkmeter med høyaktivt langlivet og mellomaktivt langlivet avfall. Og det regner ut at det vil ta over 100 år å få det på plass. Det skal da sendes på vanlige veier og jernbane. Og så er det sånn at en sånn kastorbeholder av metall som inneholder høyaktivt avfall, hvis et menneske står ved siden av en sånn i 30 minutter, så har en fått den tillatte årsdosen, 1 millisievert, som vi har lov til å få ved siden av bakgrunnsstrålinger. Og dette skal de holde på med i 100 år. Og det må jo ikke skje uhell på de jernbanene. Det kunne ikke vært i Norge. Hvis vi skal få sånne transporter i Norge, på Vestlandet, så må jo veiene oppgraderes, og de må rassikres. Og på Østlandet og Bergensbanen så må de slutte med buss for tog. Hvis du har. Så enkelt. En liten oppfordring til dette her, altså. Veldig bra. Men du, du nevnte jo så vidt Hviterussland. Belarus. Ja. Du har jo arbeidet i både Belarus og Ukraina i mange år. Kanskje skal snakke litt med Belarus? Fortell litt om arbeidet du har gjort der. Ja, det vil jeg veldig gjerne, for det er jo det som gjør at jeg synes at jeg kan stå frem sånn som jeg gjør, altså både å skrive og snakke om det. Dette kom jeg i kontakt med gjennom kirka. For jeg meldte meg til tjeneste kirka når de ble opptatt av miljøvern. Og jeg var med i kirkerådet i en kvinnekomité, og der hadde jeg ansvar for miljø, og så var det andre som snakket om fred og kvinneteologi og sånn. Og så ble jeg også med i en europeisk organisasjon som ble opprettet etter murens fall. Og det var Økumenisk Forum for kristne europeiske kvinner. Og da kom de fra alle land. Og vi hadde da komitémøter rundt omkring i byer i Europa, så hadde vi en stor konferanse hvert tredje år. Og jeg var med i den økologiske komiteen, da, miljøvern. Og så arrangerte vi en stor konferanse i Santa Severa utenfor Roma i 1993. Og den kalte vi for den tause våren 30 år etter. Og det var faktisk min idé, og det var jeg litt stolt av. Men der møtte jeg Irina Grusjevaja, som vi så her, for første gang. Og da hadde hun og mannen opprettet Barn av Tjernobyl i Minsk, ja, sånn like før 90-tallet. Og jeg hadde jo prøvd å lese meg litt opp på dette her, men i Norge var det vanskelig. Og hun kunne jo fortelle masse. Og så sa hun, kan du komme på en studietur til oss, så skal vi legge opp for deg. Og da søkte jeg Høgskolen i Bergen, og i 95 var jeg i Minsk på studietur. Og det var lagt opp av Vasili Nesterenko, professor i fysikk ved et sånn institutt, SOSNI, utenfor Minsk, der de forsket, altså, som jeg nevnte i sted, både militært og sivilt. Og han var veldig fint å bli kjent med, og jeg lærte veldig masse av han. Hvis noen av dere har sett den miniserien om Tjernobyl, så i en episode der, det er enten det første eller den andre, så er det et helikopter som flyr rundt reaktoren for å måle radioaktiviteten. Og i filmen så er det han Legasov, som er hovedpersonen i denne filmen. Han var nestleder i Skretmatch, en komité i Moskva som drev både med
militær og sivil forskning. Og han holdt akkurat på å konstruere eller tegne en liten reaktor som skulle kjøles med nitrogenoksid. Og den skulle være liten, det var virkelig hans mål. Og den skulle de kunne frakte med fly inn i ørkenområdet. Så det var en militær greie. Det holdt han på med. Og så skjedde det en ulykke, og så skjønte jo han med en gang, for han hadde måleinstrument, hvor ille dette var. Og han hadde også vært med og konstruert den reaktoren, så han skjønte. Og for å gjøre det lang historie kort, ja, det var feil i den serien, for det at i den serien hadde Leger så med seg en politiker fra Moskva. Og det står at de føk i et spesielt helikopter, MI-8 eller noe sånt, hvis jeg husker riktig. Og det hadde ikke vært mulig, for et sånt helikopter kunne ikke fyke den avstanden. Og så han var i Kiev på den tida. Og det han gjorde, det var at han ringde til sin venn, Nesterenko, og sa du må ta med deg instrumentene dine og komme, for vi skal måle rundt reaktoren. Så det var han som var oppi der. Og det gjorde, de var der altså bare noen minutter. Men de målte radioaktiviteten slik at de kunne regne ut hvor lenge en arbeider kunne jobbe i det miljøet uten å ta skade eller få den dosen han kunne få. Så det var derfor de gjorde det. Så det berget sikkert mange liv at de gjorde akkurat det. Men Nesterenko, han ble likvidator etter det. Han fikk altså pass der det sto at han var skadet på grunn av at han hadde gjort dette her. Og han hadde rett på medisin og spesiell mat og sånn. Og det visste han meg, det har jeg sett. Jeg snakket med han, han fortalte om dette. Og, men det han da gjorde etterpå, det var at han målte og målte sende inn kart og fikk beskjed. Ikke hold på med det der, du skremmer folk. Det. Ta det med ro, dette går over. Og så visste det seg da senere at det var forferdelige tilstander i det sørlige Belarus, Hviterussland. For noen dager etter Tjernobyl-ulykka, så kom det beskjed om at tunge regnskyer var på vei mot Moskva. Og det måtte stanses. Så det ble sendt opp fly som skjøt kjemiske stoff inn i skyene sånn at de regnet. Og sørlige Hviterussland, en fjerdepart av landet, det regnet det ned altså radioaktive stoff i dagevis. Og dette kom det jo etter hvert meldinger om, folk ble jo syke. Men det skulle ikke snakkes om. Og ja, for å gjøre en lang historie kort, Nesterenko ble syk, han ble oppsagt i stillingen sin, og han gikk over til bare å prøve å hjelpe folk. Og etter hvert så ble det jo tatt litt tak i det, men det tok mange år før politikerne tok litt tak i det. Og på et bestemt tidspunkt så sa Lukasjenko nei, nå er Tjernobyl over. Og da ble det forbudt å jobbe med det videre. Men det var noen år, en periode, at de tok litt tak i det. Og i alt så ble 380 000 mennesker evakuert. Og det var fra alle disse tre sovjetstaterne. Og ifra det sørlige Belarus, som var det regnet radioaktivitet over, der ble 70 byer ble gravd ned i jorda. Rett og slett gravd ned. Og jeg husker ikke helt nøyaktig det tallet på evakuerte landsbyer, men det var sånn ca. 480. Og det var folk som ikke fikk komme tilbake. Og når jeg var der på min studiereise i 95, så besøkte jeg en landsby der alle husene var tomme, og blomster og vekster vokste opp til taket på huset. Ikke et menneske. Og så en plass der var det bare stor slette, og så sto det plakater ved veien at det ikke er lov å gå ut av bilen. Jeg skulle bare kjøre langsomt forbi. Der var det en nedgravd landsby. Og så like i nærheten, der var det en by der folk levde og satt på gata og selgte grønnsaker de hadde dyrket. Og Nesterenko, som hadde laget det opplegget for meg, han sa at den landsbyen der, det er den mest radioaktive som enda ikke er evakuert, og det må gjøres snart. Og da hadde det gått 9 år
de hadde levd der også. Så det var veldig sånn tilfeldig. Mm. Det er jo mye, dette var jo litt oppe også tidligere i dag, det er jo mye forskjellige tall og mye data fra Tjernobyl-ulykken om dødsfall og omfang og den slags type ting som florerer. Noen mener noe, andre mener noe annet. Ja. Hvordan, hva tenker du om å, altså, hvordan dere har måttet operere med så stor uenighet og kanskje så store mørketall? Hvordan er det å jobbe med fakta og med mennesker og som aktivist med de forutsetningene? Ja, altså, jeg stod veldig på Nesterenko, og han samarbeidde med en professor Jablakov fra Moskva. Begge disse var medlem i Vitenskapsakademiet, anerkjente forskere. Og så var det sånn til Nesterenko. Disse tre, de ga ut i 2009, tror jeg, ikke langt unna i hvert fall, så ga de ut en rapport om konsekvensene for mennesker og miljø av Tjernobyl-ulykka. Og de hevde det at inntil 2004 så var det 980.000 mennesker som var død på grunn av Tjernobyl-ulykka eller med den som medvirkende årsak. Og da tar de med altså, tidlige aborter, dødfødde og syke spedbarn som dør etter fødsel. Og da sammenligner de jo med statistikkene de hadde før, altså det som er over det som var vanlig. Sant? Ja. Og det som er litt rart, på Tjernobyl-dagen i år, så var det jo en samling på Litteraturhuset. Disse organisasjonene som er med i NND, vi har jo brukt å markere Tjernobyl-dagene. Og der var det en ung mann som var for kjernekraft, kjernekraftvenner, eller hva de kaller seg. Og han, tror jeg klimavenner for kjernekraft? Ja, det var det, ja. Og han sa da at ja, Tjernobyl var jo så lenge siden, og det var nesten ingen som døde, 100, og de startet jo opp i reaktoren like etterpå. Dette gikk jo så bra. Og det, jeg klarte ikke å si noe, for jeg ble bare helt utslått. Enda så lenge etterpå. Men altså, også tenkte jeg på at for noen år siden så sto Jablakov, altså han som Nesterenko samarbeidet med, biolog, økolog, professor fra Moskva, medlem i Vitenskapsakademiet. Han sto på Litteraturhuset, invitert av Bellona, og la fram denne rapporten, og nevnte det tallet 980.000. Ja, og på hjemmesiden til Bellona så står det en fin omtale av Jablakov. Han døde for noen år siden, 17 tror jeg det var. Og da har altså Hauge i Bellona skrevet en fin omtale av Jablakov, at han har hjulpet dem i mange år, og de hadde ikke hatt så godt russisk samarbeid uten Jablakov. Så han var en hedersmann. Og han skriver også dette tallet, 980.000. Det er ikke det at Bellona går god for det, eller går inn for det, men han siterer det. Og det ble sagt på Litteraturhuset, og jeg var der, men det var veldig få mennesker. Ingen journalister, ingen forskere, ingen medisiner. Jeg skjønner ikke sånt, altså. Jeg skjønner det ikke. Mm. Når vi snakket sammen litt tidligere også, dette kunne vi nok snakket veldig lenge om, tror jeg. Ja. Vi hastet litt videre, vi snakket jo sammen også, og da sa du gjerne ville snakke litt om IAEA og WHO. Ja. Om avtalen for hvem som, ja, du får forklare. Mm. Ja, altså, da IAEA ble opprettet i 57, også må korrigere meg hvis jeg sier feil tall, 57, da ble det vedtatt at de skulle arbeide for å utbre atomkraft i hele verden for øka velstand. Det skulle være liksom som trylleformular. Omtrent som jeg snakker nå, om atomkraft for klima og natur.
Men så ble det litt trøbbel med WHO som var stiftet tidligere. Og så, for å løse dette her da, så inngikk det en avtale, og det var i 59. IAEA og WHO inngikk en avtale. Og den er jo veldig juridisk og kranglete å forstå, men den har alltid blitt tolket sånn i ettertid at det er IAEA som skal evaluere konsekvensene av helse og på mennesker og natur på grunn av denne industrien. Det skulle de evaluere, og det har de gjort hele tiden. Og da er det mange organisasjoner, blant annet Internasjonal Kvinneliga, og Leger mot atomvåpen i Frankrike og Tyskland har vært veldig opptatt av dette her. Og har da prøvd å angripe det og få WHO til å... Ja, for den avtalen, enten at de avslutter den eller at de forandrer den. Og de vil at WHO skal bli fri til å selv evaluere. For de har jo som mandat å ta vare på folkehelsa til hele, på hele planeten. Mm. Og det må være deres oppgave. Og jeg kan fortelle om en konferanse som ble holdt i Genève i 1995. Da var det en japaner, Fukuyama. Ja. Han var da generalsekretær i Verdens helseorganisasjon, og han inviterte da... Ja, han inviterte da forskere fra disse her østlige områder, Russland, Hviterussland, Ukraina, som da hadde forsket masse på Tjernobyl, konsekvensene på menneske og natur. Og det kom fram masse ny kunnskap. Og så lovde de at dette skulle komme med i referatet, og det gjorde de ikke. Det ble sendt ut rapport, det kom ikke med. Og så, mange år etterpå, så var arrangert noe som heter Tjernobyls leger, det er en NGO. Og den arrangerte en ny konferanse og prøvde på nytt å få fram dette her. Og da er han japaneren, sluttet i WHO og er vanlig sivil, kan du si. Og han er med der, og han blir intervjuet. Og så, han blir intervjuet av en fransk professor i medisin, som spør han, hva var grunnen til at det ikke kom med i referatet, alt dette nye stoffet om sykdom etter Tjernobyl? Så sa han, nei, det var på grunn av at IAEA var med, og de nekta oss å sende det ut. Og dette er filmer. Mm, ikke sant. Det er en veldig kjent journalist, Sjerkov, som jeg også har lest masse av. Og han hadde med seg filmselskap og filmer sånne ting. Så det er noen fantastiske filmer som vi anbefaler på den podcasten vår. Så det burde folk se, altså. Dette er ekte saker, altså. Mm. Vi begynner å gå tom for tid. Kan jeg få lov å si bare en ting til? Selv sagt. Det er ditt seminar. Ja, det er en medisiner som heter Jablakov. Når ulykker skjedde, så bodde han utenfor Minsk. Kona hans var lege, og han var patolog. Hun var barnelege, tror jeg. Og de hadde små barn. Og han ville gjerne hjelpe folk i sør, så han flyttet til Gomel. Det er den største byen som ligger i sør. Jeg har glemt å fortelle at Gomel ligger også 300 kilometer fra Tjernobyl. Den forbudte zona rundt reaktoren, den er på 30 kilometer. Men denne byen lå altså 300 kilometer unna. Og det var like store verdier de målte i landsbyene der som like ved reaktoren. Og en by som heter Mogilev, som lå 400 kilometer unna, der også var det veldig store verdier og landsbyer som ble gravd ned. Og dette er sånn som folk ikke vet. Mm. Men det går an å finne ut av det. Men det vil si om han Jablakov, han var patolog, og han
han samarbeidet med Nestorenko, og de obduserte alle som døde i området av alle mulige grunner, gamle, unge og barn, trafikkulykker og alt, og målte radioaktiviteten i musklene i kroppen, som da kom ifra cesium-137, som var, hadde samlet seg, som går til musklene i kroppen. Kroppen oppfattet det som kalium. Og så fant han da sammenheng mellom radioaktivitet i hjertemusklene og hjertesykdommer. Stort, stort, stort arbeid. Og så er det en film da, Hans Kjerskov, der han og kona sitter og snakker om dette. Og så sier han at nå vil han publisere. Så sier kona, nei, du må ikke, du vet hva som skjer hvis du gjør det. Jo, jeg må, sa han. Barna våre dør, og de trenger ren mat. De levde jo på radioaktiv mat. Og cesium samlet seg i kroppen, og de fikk hjertesykdommer og døde. Og så, det som skjedde da, det var at han ble, altså, det ble ført rettssak mot han, og han ble sendt i fengsel. En student stod frem og sa at han hadde betalt professoren penger for å komme inn på høgskolen hans. Og denne studenten trakk dette her under rettssaken, men det hjalp ikke. Han ble dømt til 8 år i fengsel. Etter 4 år klarte legene mot atomvåpen i Frankrike med hjelp av folk fra EU-parlamentet å få han ut. Han kom til Frankrike, var der i 1 år, fikk laboratorium, kunne forske der, men så sa han nei, jeg må hjem igjen til barna mine og hjelpe dem hjemme. Og nå, så gjorde han det etter 1 år og reiste til en by i Ukraina på grensa til Hviterussland. Han tørte ikke å reise tilbake til Hviterussland. Og der er han nå, i lag med 2 andre. Og der driver de å undersøke barn regelmessig. Og så skulle jeg snakke om Kate Brun, men det er ikke tid til. Nei, jeg tror vi må. En amerikansk dame som har besøkt han i ettertid. Og det forteller han forteller det samme til henne. Som, ja. Ikke sant. Men det, jeg bare sier det at jeg sa dette til en i Statens strålevern og visste han rapporten til Nestorenko og Jablokov. Og så sa han, vi er ikke betalt for å lese den slags rapporter. Og da spør jeg, ja, skjønner du? Jeg tror vi forstår responsen også, kanskje. Vi må nesten avslutte, ja. Men du skal få et spørsmål til. Men du har jo holdt på veldig lenge. Jeg har lyst til å veldig kjapt fortelle også når vi skulle på besøk til Studsvik, ja, i Sverige, ja, for 2 år siden, tror jeg. Så måtte jeg melde inn på forhånd hvem som skulle være med. Med fødselsdato og skannerpass og alt sånne type ting for sikkerheten. Og da fikk jeg jo en mail ganske fort tilbake, hvor de svarte at «Ursækta, men jo tror du har skrevet fel fødselsdatum». Ja. For det står en av damerne, hun er født i 1934, og det kan vel inne stemme. 33. Skal jeg nå? Og det kan vel, det var kanskje derfor du ikke kom. Ja. Men, og da måtte jeg rett og slett bare svare at nei, vi har også bare en veldig, veldig sprek og kjempemotivert og utrolig dyktig dame med oss, som vi selvsagt må ha med oss hit. Og hun må se på anleggene her også. Mm. Og dette var jo da i forbindelse med en studietur, i forbindelse med det arbeidet som du, ja, hjelper til med nå, med oppryddingen etter norske atomanlegg. Mm. Så vi skulle jo snakke masse om kvinneligaen og kirken og lærdom videre. Og så oppfordringen her er et Eva-seminar 2.0, tror jeg. Kanskje et frokostseminar bort på Civita eller et eller annet etter sommeren. Det høres som en god idé, synes jeg. Men sånn helt til sist da, du har jo jobbet veldig, veldig lenge med dette her sånn, og dette er jo noe som engasjerer deg veldig, det er jo veldig, veldig tydelig. Har du på en måte, for de som er aktivister i dag, og kanskje som sitter her i salen, de som skal bære fakkelen videre også og fortsette å jobbe med dette, har du noen siste refleksjoner, noen siste tips?
Nei, men jeg må jo lese masse da, for det er veldig mye kunnskap vi må ha. Mm. Og nå har jo også jeg laget et undervisningsopplegg. Mm. Som kanskje noen kunne tenke seg å bruke. Mm. Det er veldig viktig å samle kunnskap. Ja. Men da synes jeg vi skal notere oss det bak øret. Ja, og så kanskje høre på den podcasten. Mm. Og da må jeg si, det var Åse sin idé. Det er Åse som har gjennomført det. Jeg hadde aldri funnet på noe sånt. Men, ja. Litt appell for Åse også, tenker jeg. Det er veldig, veldig, veldig bra. Mm. Men med det så takker jeg for tiden. Takker for at vi fikk lov til å ha denne praten mot Epsi. Veldig, veldig nyttig. Takk skal du ha. Håper det blir et seminar 2.0, og så kan vi snakke masse, masse om dette her senere også. Ja, vi må det. Så tusen, tusen takk skal du ha. Ja. En kjempeapplaus for Eva. Ja. Thank you.